jeg får definitivt veldig lyst til å gå og ta meg en kopp kaffe der borte på Villi og Ve, altså. Nå skal det handle om en bok, nærmere bestemt denne boka her. Det da Svein Ragnarsson, viking og bonde, skrevet av Arnold Jacobsen. Og Arnold har vi fått her i sofaen nå. Velkommen! Takk for det, takk for det. Fortell litt om denne boka di. Hva handler den om? Ja, det slik at jeg valgte å skrive fra vikingetiden. Jeg har skrevet andre bøker, men denne gangen så syntes jeg at dette med vikingetiden var noe jeg ville ta opp. Men før jeg kunne begynne med det, så måtte jeg bestemme meg hva slags type vikingbok jeg skulle skrive. Og så enda jeg ned på dette da. Det er jo en, ja, det er jo en roman, og skrevet i romanform, sånn at det er jo stort sett fri diktning. Men det er jo forankret inne i en del hendelser som har skjedd da, og en del navn som selvfølgelig er virkelige, men selve hovedfiguren og de omkring han, det er ren diktning. Hva er det med vikingene som fascinerer deg? Ja, det var jo en, denne historien min, den har jeg lagt ca. 850, det var den såkalte førkristne tiden. Og den gangen så var ikke kongemakten engang kom til dette landet. Det kom ikke så veldig lenge etterpå. Og de var jo en spesiell type som reiste rundt, og de var jo ikke akkurat de, ja, de røva og var på mange måter ille, men samtidig så hadde de et veldig æresbegrep, det var veldig viktig for de da. Men de var jo i prinsippet røvere. Men den gangen så hadde vi jo hele samfunnet var et bondesamfunn, så alle bodde rundt om på gårdene sine, og det har knyttet det sammen da. De var røvere, og det var mye dramatikk, og dramatikk er det også i denne boka di? Ja, det kunne ikke skrives om vikingetiden uten å ha dramatikk, men samtidig så var det jo mennesker de også, og de hadde jo følelser, selv om de kanskje var litt spesielle på mange måter, men de hadde jo følelser de også. Og det har jeg også knyttet opp mot dette med følelser i boka en del da. Så var det jo dette spesielle, som ikke var så spesielt for dette landet, men ellers også, at de holdt seg med trell. Og trellene, det var veldig viktig, og de så de på som, ja, de var vel ikke helt mennesker da, men det var noe trellevelde, det var ganske utbredt på den tida da. Men det var jo big business dette her. De solgte og kjøpte og styrte på. Du fremstår jo som en veldig rolig, sindig, fornuftig mann, men det er jo tydelig at du synes det var fryktelig spennende med dette her, med disse røverne og alt det spennende som skjedde der. Kommer det, altså, hva skjer i denne her skriveprosessen når du lager en sånn bok med deg? Først så tenker jeg ut en veldig grovmasket ramme, og den er veldig, veldig grovmasket. Og så når man begynner da, så kommer det etter hvert, liksom. Graver du frem din indre røver? Ja, det kan du nok sikkert si, selv om jeg kanskje ikke er så mye røveraktig, så fantasien begynner å jobbe, og etter ganske kort så forsvinner du inn i historien. Da er du der, og kan se for deg ting som du beskriver, og liksom natur og sånt, det beskriver jeg, men det er bare fantasi, sånn som vokser opp i eget hode. Så når du da sitter der i din egen verden her og skriver, da kan det kanskje være litt skummelt og nesten komme litt sånn spontant inn døra til deg, eller? Ja, jeg tror nok ikke det da. men man må jo, noen ganger kan du skrive side etter side, andre ganger så stopper det opp. Og da kan det gå i stund før man kommer videre da. Men så skriver første da grovhistorien, og så begynner man å finpussa. Og før man leverer manuskriptet så har det kanskje gått igjennom den 6-28 ganger da. Flytta bord og sånt. Dette her var jo litt ekstra fordi at jeg skriver jo bokmål, selv om jeg er fra Sveio. Og
jeg syntes at det ble veldig platt hvis jeg bare skulle ha et rent bokmål. Derfor så ville jeg blande inn en del norrøne uttrykk og litt andre ordvalg da, for å få litt mer sus i det. Så men det krevde jo litt ekstra arbeid da. Ja, så hvis en altså har lyst til å bli kjent med Arnold Jacobsen sin indre røver, så er det bare til å lese denne boka her? Ja, det kan man nok si på en måte. Og forsida, den er da tegnet av Bjørn Toft, og han får vi besøk av rett etter dette.